Hei tid, så det etter her vi har nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker av Ljøvnen, Paul Fære og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til Hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg får en affær, jeg spiller Paul hva du hånd og liker av hjertet det. Jeg kom til Annika kona med hon får løyte her av munnen. Og munnen venka etter ankron som hon visste var inne jeg her og fant det. Og det var særlig en tale som jeg har om Gustav Erta og Salor Tarsos kom til trygg. Han som jeg søkte at godt samkom. Som vet jeg harst. Og det ble for jeg kom på egen, og med det, hun hadde løt til kjørskvalt vi bor i her. Har vi ført sanger at Lorstetres nere. Som ble 50 om apostlasovan kapitel 6, og så synder du 8, og så i nødt og teg. Der han som møter Jesus. Så at jag alltid det så med det talande det som Stefanus säger det där han var steinavra så jag kunde gå också med att läsa det bara. Ja. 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 Efter att han höll sig här nog så länge talna. Ja. Ginge jökten skriftnar och ser visst att tid som finker lovna givna vi enklum men har inte helt i henne. Ja. Att det var så enten och tar hårt i hetta alltså jödaner stakk det her gjørstene og tar grusla og tenn imot honom. Men han var fotler av heila i andanon og hokte alla tøyene opp til himmels og han sa dårtgods og Jesus standa vid høyre håndgods. Ja. Han sier, nu suttje himlarna åpnar og menneskesåne standa vid høyre håndgods. Ta røpte der harst, hildu fyrir øyrene, lope alle som ein av han. Kort han ut ur stenen og stein av han. Vittnene løtte klæene fra seg vid føtrene av unge manne og i et Saul. Så steinet der Stefanus, men han be og sier, Herre Jesus, takk mot i andamunnen. Og han fattla knæ og røpte harst, Herre, let her ikke gjalda hesa synd. Ta han hette sagt, sovna i ham. Det er en sterk søva. Ja, det var det sterk. Ja. Fyrsta blåvetne. Ja. Så att det var han var lyckas som upprånet till Saul Tarsos. Ja. Ja. Han är så lätt han färre. Jag så löjna för att löjen rätt så att ja, det var allt och Guds atlan. ja. Jag för Paulus har löj, jag tror så öde löj ut här. Ja. Men samtidigt säger det är helt och färdlande kvar går så gå och går stor går snajer. Ja. Går så omfärdande hon är. Till här mötast han mest oskyldiga och reina personer som är luster i apostlasönerna fram till här i gossera. Och man kan säga att han mest oreine och inte harjastaje som helst vill rattan. Och helst tjäna gott vet du som har gjort. Och så skiftar allt det här. Stort att han har. Ja. Det är bara så störst där då. Ja. Men att han har hatt det så fortsätter han. Ja. Ja, det är inte test blir början här. Ja. Ska läsa sin till här äsna. Ja, alltid då. Nästa kapitel han börjar så läsa Saul samtyckte i att han var dripen. Og samma dag brast og hør ætsøkt mot samkomne i Jerusalem. De var ødel spjatt om Judea og Samarialand, ødel utan apostlaner. Men nægre menn i øttasgod Gjera og Stefanus og hilde mykje sorgaljå iver honom. Saul får
illa vi samkomne. Han gikk i hvert hus og dro av sted begge menn og kvinner og let de seta i fengehus. Og kanskje lykka til det neste verset vi som kan lyse hva det hendte her, for fylgje ikke førte til. Ja. De som spjatt var gjengene og kunngjørte år evangeliums. Ja. Ja. Så det var så et urslut av oss ned. Det er vel løye å suttja at begge ta, og for så vidt eisen jo, jeg kjenner alt for vel til det selv, at det er krøster omstøver som gjør til at man blir mer aktiv og jeg kunne kjøre året. Ja. Det har vi opplevd mer enn en affær, men ikke så eggvislig som det er selv. Men man ser lukkans man minst ikke herren at Ja, for det. at det er vi er jo mennesker ennå. Ja. Det har vi jo verande, men vi er ikke kommet til himmels enn, som jeg pleier å si. Og vi tar like noe øyla makelig og jokken. Til øyla vi tar latt vi har fall til, altså jeg kan bare snakke for meg selv, men jeg synes ikke at jeg nekker noen eisene. Øyla latt vi bare at blir nøgt vi her er godt av er, akkurat som Peter sier oppi av fjallet, da han ble overbæret ut og ut da. Her er også godt av er, skal bytja, da skulle vi bytja til her, en Øybo, og Moses en, og Elias en. Og så kunne det jo bare være her, til jeg har tanken ute, men at det ligger ui ok. Ja. Men så sagt Øysten, han selv, Philip, Ja. som kommer til en bøy i Samaria og prætkar Kristus for dem. Så jeg vil gjerne til å lese det her, til jeg har lint til å bli has, så det er ikke så godt. Ja. Philip kom til bøy i Samaria og prætika i Kristus fyrtheimon. Av ein og hjärsta gav falskje tog gater som Philip talaje, tog de hørte og så teknene og han gjørte. Tog åreiner andar for ut ur mongon og sett vår avteimon, og de røpte harsht, og mong lemmen og vannfør vår grøtt, og stor glede vær her og i bøynon. Her var no medver og i Asymon, han er framman undan finnes vigant her i bøynon, og gjørst falskje i Samaria offære. Han sier seg sjálvan av vera nega størst. Hon og gå til ans, begge små og stor og søtte, henta til at de kalla stor og kraftgods. De gå i hon ans av tøy at han er lenga tøy hei gjørst ei offære med gandabrøkten søgnon. Men tøy de nu troe Philip, som kun gjørte taimon evangeliet om rydjegods, og navn Jesu Krist, låt og de seg døypa begge menn og kvinner. Eisne Simon sjálfur kom til trunna, og ta han var døpter helt han seg nær av Philip. Ta og han jo sa teknene og kraftagjernar og gjørt våre, var han rettelig offæren. Ta i apostlene i Jerusalem finke høyre Samaria hei tidsi vi året gods, sendte der Peter og Johannes tiltara. Ta i ter kom her, både ter fyrtheimon, at de skulle få heile andan. Tui han var ikkje enn fattelen og nek avteimon til vår best døypt til navn herrens Jesus. Der løyte ta hendene av teg og teg finko heile andan. Ta i Simon ta sa at heile anden var given, vi at apostlene løyte hendene av teg koma vi penige tiltare og seie, «Gjev vi eisne mer hett av alt at han vi elegge hendene av for heile andan.» Ta sier Peter vi han, til grundar genge silvertøyt, og til sjølver vi, ta til helde til kunne kjeipa gavegods for pening. Tu hev kvarskje parst, etla lot og hesson åre, tu hjärsta tøyt ikkje rett for gode. Omvendt til tøy fresen ønskape tøynon og bid til herran, så hoksan hjärsta tøyns kanska kan være til fyrirgiven. Tu suttje at du ligger i baskleika gatle og årettvises landje. Ta svære Simon bygge tid til herran for meg at ønskja tøy som tid av sagt skal komme av meg. Ta et her nu høyte vittna og tala år herrans for der atter til Jerusalem, og der kunngjør det evangeliet nekvån av bygdens samverja. Så vet ikke om stek av her først. Det er en standard, altså.
Det ser hvordan det virker. Ja. Det är underfullt evangeliet. Alltså. Henta söjmen. Ja. Ja. Som har imponerat han. Ja. Ordentlig, ja. Ordentlig, ja. Ja. Ja, det är akkurat det. Och han ser till att hela anden kommer av så falsk som apostlarna ber för, ja. Och det är större än allt annat än det som han närkan till sig själv, ja. Akkurat, ja. Man så autogasta att här är inte helt rätt vårda. Så och alltså han blandar silver och guld på, ja. Ja. Han vill bara betala, alltså. Ja. Vi människosliga mittelom för några som inte kan betalas för. Ja. Det är nog så intressant att se att här Philip är Samaria och här det som jag läser här är att här har något vittna och tala och här får det att till Jerusalem. Det kungjorde evangeliet och nekvon av bygden samverja. Jesus har ju sagt vittnar att det ska vara vittnemående. Ja. Och att det ska bli i Jerusalem. Och så fär vi till Samaria. Och nu är det kommet Samaria. Ja. Det är en underfullt där. En ting som kapitel om. Det är inte så längt. Nej. Her stender fra vers 26 og i kapitel 8 at Angel Herrans taler til Philip og sier reis til og fær sur etter venen og gonger ur Jerusalem og man til Gaza. Her som vever øyen. Han reistes ta og får, og her var etiopare, hirmavur, høver mavur tja Kandake drottning i Etiopia. Han var setter i alla skatter hennara. Han var kommet til Jerusalem at tilbya, og vær no heimater av det. Han satt i vaknesønnen og les Esaias profet. Ta seg anden vi Philip, fær og halt til nær at jeg som vakna. Philip ranta her og hørte han lesa Esaias profet, og han sier, «Skiler du til og til leser?» Hirman svære, «Hvordan skal jeg kunne til at han anker veleier med?» Og han ber Philip komme opp og sette seg til seg. Stittja skriften jeg les var hetta, eins og seier, var han lettere av sted av være dripen, og eins og lampe tege fri hånd og røyter til, så leder han ikke opp munnen. Og i tog at han var setter lagt, var domer hansara tidsen borster, og hvor kan sia fra at hansara, tog løyv hansara være tidsen borster av hjørne. Hirmaren tog til året og sier vi Philip, jeg bier til, si mer, hvem sier profeten hetta, seg sjølvan eller en annan. Ta let Philip opp munnen, han gikk ut fra Jesus skriftsteg og kunngjørte honom evangeliet om Jesus. Som der nå feras fram etter vennen, kom der fram av vatten, og hirmaren sier, «Hikk, her vatten, hvert forar fyrir at jeg vil døpter?» Philip sverar, «Trus to av ødlo hjertatøyno, så kan det være gjørst.» Han sværa i trykve at Jesus Kristus sånne gods. Ta bei han av vagnen skulle stekka, og tar for bager nir i vattnet, Philip og hirmaren, og han døpte han. Ta der så kom opp ur vattnet, rikte anti-herrans Philip borster, og hirmaren sa han ikkje atter, til han får leisyna vi glede. Men Philip var funnet i Astod, og han får og kunngjørte evangeliet i ødlom bøyen inntil han kom til Caesarea. Skjeit jo. Jeg minnes den av her, man er mykla del, han var ofta så leis at han sa så størst i sommeren og kunne løse det på kjølsamme mat. Og han var jo i når jeg stanken og der som skjellheie, bensinstøv fyrre, og jeg var det verste, han arbeidet i verste, og etter en dekatre tøyene, og så, etter en leier der, og 17. parst, og da ville jeg fria litt, han kjørte bilen kjøsser, vi stannet etter.
Och så nu kommer han med över in och han fylltes vi honom som driver dig. Det var sån roll det dava. Och så den ser bilen som menar så får han att jag ser några ljudting om menar. Och det han har stått lite han måste vara pura kurser. Så han så det är han väl här, så han tog så visste han. Och så släppte han sig väck på en väg och han vill höra allt. Menar. Och så ljöter han väl. Och ta gänger mot det hinner i åren in och i handlen. Och han ber herran om inte alla att det är färre om det när för inte var allt var framkomligt. Och så säger han att i håren klapp sig. Da måtte jeg bare gjøre det. Men ikke verre enn det som klarer jeg å si. Om meg, sier han. Ja. Men samtidig, sier han. Så var det en annen til stier i i mer, som åtte med. Og han fikk meg å synge og spille inntil i hjertet for det godt. Og Arne visste jeg av. Jeg husker alltid om at det da jeg ser til litt verset over lyset. Entan og det, ja. At et la hese berget, da jeg så kom opp ur vattnet. Riktig anti-herrens file bort. Hirmer sa han ikke. At og til han får løsene av glede, altså. Det var det han mener for. Men han ble riktigere, altså. Det han visste ikke hvordan han var kommet igjen. Men file var funnet i Astad, og han får om og kunne kjøre til evangeliet. Og i Øtlund bor i noen inntil han kom til Kesarea. Og mener sier til han, han er omgang opplevd det før. Det var riktig bort. Så ja, han er ikke gynnt. Og han er heller ikke rundt. Han er, altså, hvis han er gjort det, så visste han ikke at han er rundt. Så. Han leier nok ut da, altså, omanifra. Ja, hvis han ikke har sagt alt at det er et lomme, så har jeg ikke kunnet være luster av herren og i andan. Så det som vi er nå. Så han sa meg alltid Kristus. Det var så øyelig. Utrolig, altså. Han sier han kunne omgå til å glemme datter. Og han er deier nå, og han er ferdig graver. Sånn som 80, som tror jeg verst det, ja. Men han var ikke fyllt i meg når jeg stod, så fortalte jeg seg søvnene. Til han for graver, ja. Og det er bare så at da vi kom ut, da har jeg møtt omkring, som jeg fortalte om hva det jeg sagt. Han røpte bare og sier, alt var pura satt, sier Ja, vet du. Og jeg slapp av vidkjent han her. Vi kallar han bare Daja. Han er alltid, jeg minns ikke hva han var. Daja. Davor, ja. Så det var snakk ved Davor Gjeren. Ja, Appasson Davor Gjeren. Ja. Som bor jeg også. Davor Gjeren bor jeg også. Så at for meg vært å møte det rydgjødømme, at vi ikke mener konene. Det var blitt nøysmøtt, og øtbøtten var ferdig. Og selv om det kom akkurat av vitsen og sånt. Men jeg mest det store prisen sett jeg at det kom. Vi kom bare. Og så kunne han være prøve med vite hvordan jeg reagerer på at det som han sier hvem det er. Og så kom han og gjort på mer av malet. Det var utrolig raskere. Han var nekvælt geni. Ja. Holdt en standande raske med år. Han skulle do alt. Ja. Tot i alt. Ja. Og eisne til. Som han har for seg hvem vi, at han er omgatt til å se en mann arbeid sånn jeg som var så vøyker som jeg sier. Jeg sier, jeg har det pura satt, altså. Men jeg tog vi har trutja kraften og imer.
så har jag sagt att jag kan klara att arbeta i Höjlande och möjligen till jag. Så det är så inte bara nu hur snägg vi har inte på det tatuin alltså. Och särskilt att han sommar tar vid. Mala och tornen i norra. I Sevtornen, ja. Lever vi talet sig. Vi med Gjørstad. Och vi var flera års. Och vi hörde lärbarsteg. Det är inne för sång ofta. Och arbetsvalt. Inne morgonen och så förut. Och hvis jag minns rätt. Det var inte något regn. Och det var nekvotorn. Och så gör det jag som riktningarna här i Norge, ja. Alldeles tillfälligt. Så allt sommar får vi tog? Ja, det var det mesta. Det var så. Man måtte färdas och man måtte. Det var eka fast rösten vi först. Men nu föras inte bort från hälsan, men bara nog så. Hon alltid minnas sig själva. Det är slags tamt på för en nu. Du läst. Akkurat, nej. Riktigt först. Akkurat, ja. Ja. Jag har först fortalt att det förr om Meinar. Jag kan inte minnas att det här vi ser bortryckningsna. Jo. Ja. Jo. Jag har stått med fortalt henne. Det var bara så. Alltså. Ja. Han lärde mig. Här går en öde kraft till stigar som vi läser om här i Apostlasövn. Ja, Ja. en väldigt kraft. Ja. Och hur ska hon inte vara virksom det samma idé? Ja, det sa det också att det var nog först ut i kapitel 9 så först om det. Ja. Jag alltid det är så vackert att det blir stilla att vara vackert. Det man också om att han skriver om det här att Saul fröste vid samma läge höster och mår mot lärarsvän herrans. Och så för han lövspräst. Jag har alltid till att läsa synder och så tänker jag att de bara tog i att också om det. Ja. Alltså, eisen i hels kapitlen börjar vi Saul. Ja, det är Saul. Ja, men Saul fröste, det skulle läsa vid samma läge höster och mår mot lärarsvän herrans. Han får til høvdspresten og ber han om brøv til Damaskus. Til synagogene her, for at om han fann nøkker, menn etla kvinner, som hørte til veien, og det var altså de kristne, de tryggvande, ja, at han kunne føre til bonden til Jerusalem. Men medan han var ved og var kommet nær til Damaskus, skein knapplega ljøs av himmelen om han. Og han falt til gjerrar og hørte rødt og sier vi han, Saul, hvor søker du at mer? Da sier han, hvor du Herre? Og han svarer, Jesus, han som du søker at. Men reis det og fær inn i stegen, så skal vi ha sagt her hva du skal gjøre. Mennene som var i feriene vi hun stod og maleiser, tog der hørte vårt røttene, men så vi ångan. Saul reistes nu opp av hjørnet, men da han let opp egene, sa han ikke. Der tog ta i hånd hans og lette han inn i Damaskus. Og trodde det var han utan sjøen og kvart ikke at eller drakk. I Damaskus var lærersveiner i et Ananias. Vi han sier Herren og sjøen. Ananias, han svarer, her jeg Herre. Herren sier vi han reis til og færre gøtene som kattler sin beina, og spyr i huset Judasar etter einen og eiter Saul ur Tarsus, tog han byr. Han hever i sjøen ser man i eiter Ananias komme inn og ledge hendene av seg, for at han skulle få sjøen sine atter. Ta svære i Ananias, Herre, jeg har hørt av mongen omhendet mann, hvordan jeg ilt han hever gjørst hinnom heilovetøynen i Jerusalem. Og her hever han valgt fra høvdspresten å binde alt hei som akkallet navntøyt. Men Herren sier vi han, fær, tog hesen mer utvalde raskapur til å bæra fram navn mot, bæge for hetningar, kongar og israelsmenn. Tog jeg skal vise honom hvordan han skal loja for navns mot skuld. Ta for Ananias av sted, kom inn i huset, lei hendene av han og sier, Saul, bror, Herren Jesus, han som åpenberer seg fyrt her av venen og du komst etter,
hever sendt meg, for at du skal få sjån til atter, og være filter av heile andan. Ta fall vid av sema ein så skøl fra egen hansara, og han fikk sjånen atter, og han reiste seg og var døpter. Så fikk han seg eta og styrstnei. Han var nå nekra dier til lærersveinen ut av Damaskus, og vid av sema prætika han Jesus og i synagogen, at han sonnegods. Jeg må bare lykke vi med kjær, han er det brøyting. Han tar vi at han blir noen brød til å oppsøke synagogene, for jeg vet om noe tryggvande her. Og nå det han som prætikar Jesus i synagogen, at han sonnegods. Øtlig hørte han var offeren og søtte. Det ikke han som i Jerusalem ødde til som akkattla av hetta navn? Han var jo kommet her for at de bonden til høvesprestene. Men Saul mentest og teppte jødene som i Damaskus boe, vi til at han prekvaje at hesen Kristus. Og så var ikke hva steg her for fisk ganske. Ja, det noe så metallig av verkostans. Ja, det sier virkelig noe om Guds kraft. Ja. Det til å undrast i mer man kommer kjenne året og bare kommer kjenne Guds kraft og kjenne søvner om en sånne personer, kanskje særlig Paulus. Ja. Og jeg synes det at hvordan jeg en taler til ham. At han spør hvor det Herre, det Jesus. Han som du søker det. Ja. Det ja, altså at det blir jo via Saul Frost og Samuel Høtter mot lærersveien og herrens. Ja. Altså, ja. Det hans mål, og enda mål at han skal tjene gode ved at rota til av en som, som han helst stod i måte Guds vilja. Men hvis du også om det at han stod i tog i ranen at det skulle så fjernast, og hvordan ser lærersveien. Og en så tjøk noen krypende omventing, altså. Da venter jeg meg ofte til det som stender her. Da jeg skriver om det, at så det var ikke fordøming for det som Kristi Jesus er. Til lovløsens ante hever i Kristi Jesus. Løst meg fra lovsen der når det er så. Til loven var han ikke ment. Og skriften altså, Herren skriften, og skriften Herren. Det ikke år som han ikke stender inn for, som han vel lett å skrive. Og ta også om at han er gav råd til affæra. Holdt å leipe alt om, og si at det at han som du setter det, det ikke bare jeg, men til ødelmåene. Ja. Så, ja, det vært en øyelig sjån, John, altså. ja. Det kraftige ljøse, og det her røtten, og har vært tvette nye av ødelen her. Ja. Det var ikke bare sjån. Men det var nøye gods. Altså en ommetelig nøye midt og i ødelen tøy som var så. Jeg vil si naturligt, men som var så godt omlet. Ja. Ja. Han tog så om der Galaterbrand her, han tog så, men ta god til lukka, ja. Ja. Ja, han sier Galaterbrand 1. Han sier her at tid har vi hørt hvordan jeg bærer meg et for, da jeg levde som jøte, at jeg avmedelig hardt søkte at samkommet gods og ødde henne. Jeg får langer og jødedommen enn menneske jamaldrar i falskjømønnen. Jeg var enn utnare for lærdom og fedramønnen. Men ta og gode lykke som ur mauerløyve hei tidsi meg ut, og som kattler meg vi nøyesøyne. Altså, ta i gode lykke at åpenbæra sånn ui mer, for at jeg skulle kunngjøre evangeliet om han, mittel hedningene,
spurte jeg vidt samme ikke holdt og blå til oss, for helt ikke nye til Jerusalem til terra som undan med våre apostlar, nei, jeg får Borsla Arabia og kom så atter til Damaskus. Og Arren hette her hever han sagt, vet der, at du skal lete deg vite, brøver, at evangeliet som jeg har pratika ikke menneskeversk. Jeg har jo heller ikke finnet det eller lært det av noen mennesker, men vi åpenbering Jesu Krist. Og så det han sier at her til det hørst, hvordan han er i borskjata. Men ta i god til lykke, ja. Men det var så øyelig områdende at han fikk fætre her som bøyna vei. At han og vi til rått. Og nå var han kommet til rett. Og i hånden. Ja. Ja, man kan godt si at hendingen her vid Damaskus, hun sannelig sett sine spår i heimsøvna. Alla tøyen. Ja. Alt det du kjørst av lys. Og eisen til at det ikke personer Paulus og seg sjølven som gjør munnen til det man sier her. Ja. Han var forferdelig, altså. Han var ringet av ødlånda, men ta i god til lykke. Ta i hans og greip inn og brøtte, ja. Til å si at faktisk brøyter god heimsøvna vi at gripe inn i Paulus her liv. Ta i tøyen byggven. Det sier han eisen, ja. Og det så mange som har opplevd akkurat her på andre måten at god griper inn. Det for så vidt sikkert til alt på imenska måter, ja. Det kan være man sitter og møter i høyre året eller kanskje kjøkkenet til her eisene, det ikke akkurat ekne året vi taler, ikke akkurat ekne året vi taler. Nei, det er omøvelig å være. Omøvelig, ja. Ikke akkurat utlegging. Nei, men ta og så hos andre teker og ført inn i hjørstene, ja. Så hendte det samme ondre som hendte vi Paulus. Ja. Og det kan være imenskar omstøver. Du fortalte jo Arne, vi begynte jo om en mann som ble frelst fra sjønnen, beinleis. Ja. Det veldig mye lukka i løven og affæra snakk. Og i fargen, altså. Og solre og så hørs det så imenskar vittnesbordene fra mennesker. Altså. Og særlig efter alle de mer i hjertet. Hvis det har haft stræve vi har fortalt det. Det ganske det være. Ja, var det det bildninger da? Etla hvor skal det egentlig ha? Så sa jeg, så det 4 mer, disse mennene. Han var øyelig åndsliger, han øyelig gav kone, og at det var døtrer. Og henne var at det nekva bøtjer og tversystrer, og øyelig gav kone, og så var han så stottlig, altså. Og en av fri var vei til å komme, han vid døtrene, at han møte, ja. Så han ville slippe. Han sier alltid det. Det kommer videre og sier, og helt ur Klaksvik, så var til Kvalpa vidja med. Det han være øyelig størst i sin øy. Det ikke større enn å komme vidja omkring andre. Det så størst, sier jeg. At det gjør mer så nekv. Du gjør mer så øyelig nekv. Bare vi tog noen mat å være på, skjønner? Og det var en som vilte kån, og det filmer som det er ångat jeg var inne i et eller annet, hva man skal si. Det var bare sånn. Og øyne teater til man leser, og ser ikke alt det som vi tar nå lyser langt, og jeg synes det er det teater. At jeg får ikke velge en å løte vi etter her. Og tog ut en ekva mindre at vi fargen. Alt nekva. Og det ser man, altså. Ja. Da jeg har en vi ikke det så rådgjender, altså. Det helt... Var det til affæren han fortalte deg vittnesbordene til oss her? Ja.
Ja, fortell han er for trett for den som har rocken. Ja, alltså han skulle räcka att ta i land. Ja. Vært oppe i Grønland, da? I Grønland. Ja. Så skulle han ut efter här skipet. Till tar skulle långt vara i land i natten. Och med det här han rör och tar sitta annars sitter att han vill annars sitter framför. Så knappt jag så koppar Jallan. För att det gör det. Nämnde han inte. Kvojon koppar. Det är vi var. Andra av tajmen det var ganska plötsligt för längt ut. Det är så här slättbotten av Jallan här där. Det köttet där färre. Så var det alla trutration. Och han tog till öra väl som jag säger. Och han visste att annars tog att hålla sig uppe och han ber han hänga i vatten och inte långt vatten. Så skulle han hjälpa honom. Inte färre själv. Då det klarar han inte. Och han säger det var så bänge för jag visste han för. Så kom han det kalta som han visste akkurat vad det var det kalta. Och så kunde jag kött till oss. Det är inte tåla mig då. Akkurat. Och han klarade jag att få ända ner i land. Men innan vi så kom han då inte kalta checkven. Och han säger att det var öjligt. Alltså. Det var inte bara kallt. Det var ordentligt. Nere mot frostmarschen. Men han röpte till herren. Att bjärga sig. Och frälsa sig. Vi står nog bara skulle gänga bort. Ja. Och herren har det en frälst igen. Och han säger att det var akkurat som det kom en lutskraft. En i livet sammen. Och det gick väl att färra vi in och tar det väl att färra utåt. Och tog bättre, säger han. Att det var så mycket väl för att han kunde hjälpa sig inte till. Och det var ofta något så ringt av vita akkurat. Vad han måste vita efter 7 timmar. Så jag måste spela om att alltså du måste vita att du kom trycka Jesus. Blev frälst då. Ja. Och det var en väldigt glädje alltså. Sträv mig ifrån samband med att minne här. Nu var han blivit gammal. Ja. Ja, störst. Ja. Och jag myntliga talande ästnas. Ja. Men här var det en flera annor som är så jag vet en tjon och tvårare som kona var sig kvala given tryckvande kona men var så tiande ja. Och det är så väl kött man helt det att människan att säger han inte till det. Det tog inte så tiande det vill inte utvinna också ja. Så spurte jag enda mannen och det var akkurat på samma mat. Han var sjåmöver, han sitter i norra. Ja. Jag har nog upplevt ett land här som är löjtande till sig. Men som är väldigt tungt vid att fortälja och jag vill fortälja dem. Men det var också sin tid att han kom till sig. Att det som är vi utfyra. Ja, det som är vi utfyra. Ja. Kattla med han det att du är nej. Ja, nej. Och jag ska. Ja. Och du ska prysa. Ja, jag ska bjärga det här eller frälsa det. Ja, du ska prysa. Du ska prysa mer. Ja. Det är det att det då. Ja. Men att det är alltså till att man säger här Rembrandt Tuccia. Alltså ska vara kvört han och kattlar av namn Herren ska vara frälst då. Och tänker man så ästne bara alltså uppmuntra en och kvar som höjer lust. Lika mycket kvar nej då är det som ganska höjer och ja. Så det blir ju vara nej som man är i aktionen eller. Nej, ringa omstövon men lika mycket kvar till upplever du är det nej.
Ja. Kalla av navn Herrens. Ja. Jesus eider han, Jesus Kristus Guds son. Ja. Og han hører, han sverer. Vi synner veldig kraft og nei. Det gjør han. Ja, det er helt visst, altså. Man har så nekva vittnesbord om at det er helt enkla. Ja. For og i mennesker, og i synne, nei, kanskje som sørste utvever. Vi tar så ikke annet. Ja. Men man prøver helst ikke å bo til man er nei til ikke det. Hvert han kallar en navn her, han skal være frelster. Ja. Hvert han. Ja, det må man si, og Paulus sier om seg selv at så han sier her, at til troverst år og til fullna verst at være fakna, Kristus Jesus. at Kristus Jesus kom og frelsa syndere, og at heimon er hins største. Ja. Og til lukka som han sier at er hins største, til han sier at det er ikke verre. Akkurat, ja. Men vi løser jo her, da. Og så var det ikke om du rød nærkast som du sier når jeg kom. Ja, jeg hadde så illa tala en mynd, at jeg har fått en så skøl på så ena, så da. Jeg trykker at Herren lærte han være fysisk blindan, for jeg viser honom og hans antallige blindleika. Akkurat. Tui jeg kan ikke trodde det er og i myskri og blinter da. Du får ikke annet gjørst utan bare huksa om alt det her som han opplever bare på hans stortøyna. Ja. Og så er det skølen som dette fra en hans her. Og han fikk sjånene atter. Men man kan ikke si at det ligger eisen ut og han fikk sjånene av evangeliet og Jesus Kristus. Ja. Og, men jeg leste her Johanne at jeg vet at samme pratikan Jesus synagogen og så videre, og at han mente så teppte jødene her, så stender det her fra vers 23 at han og langt tog var omlige, løtte jødene opprå om å drepe han. Ja, klart. Men Saul fikk av vite om regnet til å ha lagt opp imot honom. Der helt eisende vakt vid posten og bæg det og natt for å drepe han. Så jeg hadde ikke spela vi, altså. Tja honom, ja. Det gjør at det samme i måte honom som han atle er gjøre, i måte tegn som var kommet til trykva Jesus. Ja. Men så stender det her, men lærersvann tok han av nottar tog, og låte han ut i jøgnen muren. Der sukte han nyer og i kurv. Og det for meg det er akkurat så kjenner som en kjempe babylift som han ligger ned i, ja. Ja. Og det er Guds nøye. Og så kommer han så til Jerusalem. Her som han var bygget av sånne ferie. Da han så kom til Jerusalem, rønte han og halte seg til lærersvennerne. Men de rettet han alt. De tror ikke at han var lærersvenner. Men så kommer Barnabas inn i bøylet. Han tok seg av honom og får vi hon til apostlene. Han sier til han hvordan han er se herren av vennen, og at han er tala til hans herre, og hvordan han i Damaskus er vittne horester i navnet Jesus her. Så gikk han ta inn og ut til heimen i Jerusalem, og vittne i horester i navnet herrens, og han tog seg ved jødene som taler grikst, og hei året drott vitt her, de røynte ta å drepe han. At det nå, va? Men de brøvene fikk til å vite, nå kommer det alltid til hjelpere, for til Caesarea vi honom, og sendte han igjen til Tarsus, og så stender det så underfullt vers her. Det blir jo visse forfylltjensene, men nå stender at samkomman hei nu fri om alt Judea, Galilea og Samaria, hun var oppbyggt og levde i øtta herrans, og vaks ved hjelp hele andans. Så her så frier atter iver. Ja. At det er ekkelslige tingene som vi har fremme i det her. Fullkomlig frier. Ja, fullkomlig frier. Men Paulus han var brøtt og Atlas affær vi er fram for jo akkurat øvd han ved at hvis man er gjørst da. Og det var ikke tog at han nå skulle betale noe atter. Slett ikke.
Men det var tror jag han var så gripen av bådskapen. Vi har varit inne i oss, det är ganska nära nöjligen, men det är en så underfull söva. Om hur Herren griper in i människoliv och bröter fullkomliga. Och tror jag det verkligen en vagn för alla människor. Bäge huxande och ohuxande människor som lever av gören alltså. Jeg har også sagt det til at jeg har ikke vært ferdig å gjøre noen til som har en lett for å gjøre. Har en annen trygg. Så har jeg ikke haft en forløk å skrive brøven. Nej, Så det som man skriver. akkurat. Ja. Det et måsterverk. Altså. Jeg sier ikke helt om mine brøvene, det akkurat det samme. Johannes og Jotas og teater. Det må man si, altså. Ja. Ja, det var så ønsken her som kjente så vel jødadommen Oi, innanfra som Paulus sa. ikke en. Og så ble han bare fullkomlig samfunnet om det øvda. Ja. Og virkar herfra. Ja, jeg vet ikke om jeg har lett chat, Paul. Nei, jeg var ikke om det egentlig skal være. Nei. Jeg kan så bare begynne på en sav, Jakob. Herre, takk for at vi tar kommet til i Jesu underhåttelig. Hendingar herre som tog at kom i over. Tøyne bøt, og ikke noen sauler tarsos. Hvordan øyelig han var. Og hvordan det rettes han. Men til hver var til deg, og til dere av dem. Og til å lete han også, når jeg hadde ikke færre for lengt. Men til å larte han inntil han. Møtte der selv. Og måtte spørre til hver er stå herre. Og til å kunne svære om det er Jesus. Han som du søker det av. At det er den underfotleste han. Jeg sier at det er den underfotleste skapninger som finnes. Det gjør og himmelen. Det er tøynebøten som er åkt ved det. Og hvordan det er ser ut i avløkene. Da er vi kommet hjem. Ja, vi tar unge hittling og han. Da vi vet at det er mange bedre enn det som vi tog opp også. Til Herre kan skjeve oss inspirasjoner inn i midtelen, og vi sørger, vi gleder fram selv. Vi møter det i løt, og da vi at skulle være her. Som Saul og Tarsus ser. Og takket her for at du frelste han, som bærer til så nekva grøye, og i til løgnen alle ute sammen vidt der og som tøyne på. Takk for det. Takk for han, jo Herren. Og takk for henne tål og henne donaskap. Takk for det, Daniel. Og det som han er givet av det her, og som er faktisk så godt det av hva jeg ferier sammen vidt dem. Takk for det, Herre. Gjemmer nøye til løsning og norska. Og ikke blå glemskor og sløver og vissa til kjøtlen, men livet er så det som du vil. Og vi tjøk noen til liv som etter her har holdt. Det er vi om å sikla mamman, ennere, sikla pappan, sikla brørene, og de som virker til det som virker. Og sikla til på mange bøtt og givet dem. Vi tjøk noen hesik her, og takk for at jeg vet kunne ha vært her i det. Og i fri og navn har jeg ute i høyme, løykar og i. Men har jeg to vært og kunne her. Og i Jesu navn. Amen. Amen. Så hesen parsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av jorden, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Parstar av Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube om du leiter av Ikto Sjønvarsp. Hesepasteren, han kommer eisner av lagt ut her, og han kommer eisner av sender av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesefer.